foran sin Petter Solberg! Du kan juble litt til! Grattis, Phil, congratulations on finishing the race. I was a bit worried there. Det kan ta det på norsk, jeg var litt bekymret. Det som kommer der, det renner om, ja, bilen min, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, jeg må stikke. Og så har du alt underveis. Ja, for å si det sånn, det har vært et veldig tøff rally. Jeg begynner å kjenne at jeg begynner å bli virkelig sliten nå. Og jeg tror hele teamet mitt og Pernille og alle sammen begynner å merke kjøret, men vi kom i mål! Ja, sjetteplass! Ja, sjetteplass på pokker, altså det! Ja, det er bra, det må du være fornøyd med nå. Ja, men for å si det helt ærlig, jeg trodde ikke vi skulle komme til mål på grunn av den prøva ut fra service. Halvveis inn på prøva så begynte klørselen å slure. Og jeg var helt sikker på at dette kommer til å gå rett til skog som bare, ja, bryter, men vi fikk stavla det litt sammen. Så har det faktisk gått jævlig fort på slutten i dag, altså. Jeg er veldig fornøyd i det nå. Du satt fartsrekord med denne bilen! Bruksbilen funker! Kan du si noe, for det er masse folk som har støttet deg, vet du? Ja, jeg må bare si noen ord. Takk! Takk! Takk til alle sammen som har gitt deg støtten. Og vært veldig bra support. Jeg har sett så frem til å kjøre dette løpet her, og kjøre for alle dere og alle i Norge her. Og uten dem som har vært i bakgrunnen og jobbet, så hadde aldri dette vært mulig. Og samarbeidspartnerne mine. And I must say thanks to Citroën, who have worked also very hard in the background. They have helped me to get this possible now in 14 days to make this car ready. We have done 2 days of testing, so thanks for the support, guys. And congratulations with Sebastian Loeb. Unbelievable. And also, Citroën would like to thank Petter for not beating the C4. In fifth place in Rally Norway 2009, number 2, Dani Sordo, Mark Hartley.